Hei, nå skal vi se nærmere på internrentemetoden, som egentlig bare er en videreføring av nåverdimetoden. Internrente, det er rett og slett den avkastningen prosjektet gir. Og så lenge internrenta er større eller lik kalkulasjonsrenta, så er prosjektet lønnsomt. Og så er hemmeligheten her, for hvis det er positiv nåverdi, så er jo internrenta større enn kalkulasjonsrenta. For hvis nåverdien er null, så er jo det en avkastning som er akkurat lik kalkulasjonsrenta. Dersom det er en positiv nåverdi, så vil internrenta være høyere enn kalkulasjonsrenta. Så er prosjektet lønnsomt i forhold til nåverdimetoden, så er det også lønnsomt i forhold til internrentemetoden. Men det som er så fint med internrentemetoden, er at da ser vi nøyaktig hvor høy avkastningen er i prosent av det investerte beløpet. Vi skal se på tre ulike måter å beregne det på. Vi skal bruke målsøking i Excel, og så skal vi se på en grafisk løsning hvor vi beregner en positiv og en negativ nåverdi. Så trekker vi en linje mellom to punkter og ser hvor den skjærer x-aksen. Og sist, men slett ikke vanskeligst, skal vi se på hvordan det gjøres i ferdigmodellen. Sånn. Målsøking er et utrolig kjekt verktøy i Excel. Med målsøking så kan vi finne ut at vi skal få en sum, altså en nåverdi, til å bli 0. Så vi setter altså i tilfellet her celler G22 til å bli 0. Ved å endre kalkulasjonsrenta, som vi ser er celler C18. Kalkulasjonsrenta er jo i dag 11%, og da ser vi at prosjektet gir en positiv nåverdi på 202.037 kroner. Vi skal finne ut hvor mye den rentesatsen kan øke for at prosjektet skal gå i null. Maskinen regner ut, og vi ser nå i cella for kalkulasjonsrente at når rentesatsen er 13,1%, da blir nåverdien null. Som andre ord, internrenta i det prosjektet her, som fremdeles er snøkanonanlegg i Storefjellets ski- og akesenter, den er på 13,1%. 2,1% høyere enn kalkulasjonsrenta. Så det er den reelle avkastningen i prosjektet. Det var målsøking. Du finner forresten målsøkingsverktøyet hvis du klikker på fanen for data og hva skjer hvis-analyse. Grafisk så er det litt mer arbeid, men jeg vil bare vise hvordan det kan gjøres. Her har jeg rett og slett regnet ut to nåverdier. En med 11% kalkulasjonsrente, det er den kjente fra i stad. 202.037 i nåverdi. Og så satte jeg bare kalkulasjonsrenta til 15%, og da ser jeg at det gir et negativ nåverdi på minus 162.948 kroner. Der satte jeg opp i et punktdiagram med linje mellom, og så ser jeg at den grafen, den skjærer x-aksen omtrent på 13,1%. Og det er jo det stedet hvor vi finner internrenta. For der den grafen skjærer x-aksen, så vil nåverdien være null. Så sånn kan vi finne det grafisk. Og i ferdigmodellen så er det så enkelt at når vi har tastet inn inndataene, så får vi opp både tilbakebetalingstida på 5,5 år, nåverdien på investeringen på 202.042 kroner. Den er litt ulik den vi har beregnet manuelt i Excel, fordi jeg har rundet av tallene der. Og internrenta på 13,1%. Så ferdigmodellen finner den altså av seg selv. Det som er viktig da, er å vite hva internrenta forteller oss, og så gi en forklaring på hvorfor det prosjektet her er lønnsomt, ut fra både nåverdien og internrenta. Så her har vi alle tre metodene for å finne internrenta. Ferdigmodell, målsøking og grafisk. Verre er det ikke. Takk for nå.